Sí, es verdad. Qué listo que sos el otro tema, ¿no? Andiamo a nadare, oh? Dov'è? Ri... Non ho mai spielt per? Tigerfest? Hurry igjen! Herregud, for noe skam, da! Så mange retriggers, det er jo... Bound to be Dead Spin City. Jeg er ikke imponert i alle rolle. What the fuck? Ingenting som hitter! Wow! Ok, 27x! Ok! Now you got my attention! Now you got my attention! Please, clip! Now you got my attention. Wow. Damn. Damn. Ja, det må være en av dem av Tole. Det er så skøft at det er omvendt. Ja, det er mye bedre at du har den. Sånn. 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 Hvordan kan du bare mute den der? Ah, ja. Det er veldig bra. Thank you. Ingen print uten kjærligheten. Hvor er din sushi, Ole? Ole, hvor er sushien din? Come on, en til nå. Så er det bare sånn bæsjesymboler. Ja, men du må nesten... Det er... Han peier. Da må du ha farao eller den røde. Men jeg har fått to bonuser. Jeg har aldri hatt bonuser her forever, liksom. Den bare renner jo inn. Kanskje denne her feier litt av den skittende krukka der? Skittende krukka der? Siste spin? Ja, ja! Åh, come on! Holy! Jeg tror det er sånn 25-30k. Hvor mye er det? 20-30k? Hvor mye er det? Trykk, trykk, trykk! Sushi nå. What the fuck? 50k til innom butikk. Å, fy flate. Nå går det litt trått. Så han samler...
Okej. Come on. Okej, okay, jag måste bara ha på lite ljud här nu.